som ser og som glad I oss alle sammen. Det handler om Jesus som til slutt døde på korset. Og hvorfor gjorde han det? Det var den veien han måtte gå for å kunne frelse deg og meg. Og historien handler ikke bare om dem som var til stede da. Det handler om deg og meg. Det stykket handler om deg og meg. Alle har vi en rolle I livets store stykke, I livets store sammenheng. Der står vi alle sammen, store og små gamle unge. Vi står der alle sammen. Vi alle sammen del av det store stykket. Og det stykket ikke bare et skuespill. Et kunstig, menneskeskapt skuespill. Men det handler om Guds store plan. Og det handler om å frelse hvert et menneske. Jesus tok disiplene til side. Han ville forberede dem, hørte vi, ifra bibelteksten på det som måtte komme. Han måtte dra inn til Jerusalem. Han måtte gå skrittet opp til Golgata. Det var veien han måtte gå. Og Jesus forberedte disiplene på det, men det står at disiplene skjønte ingenting. Det var helt på en måte lukket for dem. De skjønte ingenting. Og egentlig ser det ikke så mye vi skjønner I her av det som skjedde. Men jeg tenker... Noen ganger ser det slik at vi hører det vi vil høre. Vi skjønner på en måte det vi vil skjønne. Og jeg tenkte, sånn det faktisk I forhold til Jesus også. Hva skjønner vi der, og hva vil vi skjønne? Eller våre ørene våre kanskje lukter på det som egentlig formidles? Slik at vi hører noe annet enn det som blir sagt. Det her dreier seg jo generelt om det som har med kommunikasjon å gjøre. Det hender noen ganger at vi sier en ting, og så blir det oppfattet på en annen måte. Kanskje var det slik den gangen også, da Jesus forberedte på det som måtte komme. De skjønte ikke, de ville ikke
Han sa vi. Han inkluderte disiplene i vandringen. De skulle ikke bare stå på avstand og se, beskue litt langt ifra. Jeg vet ikke om dere har vært i Jerusalem, men der har du Jerusalem og Tempelhøyden. Og på andre siden av dalen så har du Oljeberget. Fra Oljeberget så har du god utsikt ut over Jerusalem. Disiplene skulle ikke stå der på Oljeberget. De skulle gå sammen med. Se, vi går opp til Jerusalem. I dag er det du og meg, vi, som inviteres til å gå sammen med Jesus. Ikke bare se på avstand, men gå de kanskje tunge skrittene som han måtte gå. Ikke være likegyldig på avstand. Jeg tenker for oss mennesker, du og meg, i alle fall for meg, så er det så lett å tenke at det er så behagelig å holde smerten på avstand. Det er så behagelig å holde Jesu lidelse på avstand, det angår meg ikke. Og hvis vi går til den verdenssituasjonen vi lever i dag med flyktninger fra Syria, så er det så lett for oss her, vi som bor i Norge, å holde flyktningene på avstand, holde smerten på avstand, andres lidelse på avstand, det angår oss ikke. Flyktningene skal ikke få komme hit. Vi skal beholde rikdommen for oss selv. Og det blir på en måte nok å se bildene på TV og uffes over det vi ser der. Vi inviteres i dag til både å gå sammen med Jesus og gå sammen med mennesker som lir og har det vondt og vanskelig. Da må vi våge å bevege oss noen skritt slik at vi kommer nærmere. Det handler om å gå sammen med. I dag utfordres vi både til å gå sammen med Jesus. Vi utfordres til å gå sammen, vi som sitter her i dag, og vi utfordres også av de menneskene som lir og har det vondt og vanskelig. I vår bekvemmelighet utfordres vi til å prioritere. Og prioritere handler om å sette noe opp på lista og andre ting ned på lista. Det trenger vi å gjøre for at denne verden vi er en del av skal ha noen framtid. Det trenger vi å gjøre hvis at du og jeg, vi også skal ha noen framtid i denne verden. Og så handler det til syvende og sist om de skrittene som Jesus tok helt fram til korset. Der ble han korsfestet. Det var smerte, det var lidelse, det var død, men det var også kjærlighet. Kjærligheten bærer også smerten i seg. En smerte som kan gjøre vondt. Og det er jo noe vi ser og erfarer i livet også. Det er ingen vi sårer så lett som dem vi er glad i. Kjærligheten er sårbar. Og det var det for Jesus også. Han ble såret for dine og mine overtredelser. Og ved hans sår har vi fått legedom. La oss be. Kjære Jesus, takk for at du kaller oss til å leve i fellesskap. Her i Strand, her i vårt land, og du kaller oss til å leve i fellesskap med dine små, dine store, alle mennesker rundt omkring i verden, og alle skapt av det. Du elsker oss alle. Du døde for oss alle, og du utfordrer oss også i dag til å gå noen skritt både sammen med deg opp til Jerusalem. Og du utfordrer oss til å gå noen skritt sammen med dem som lir av våre brødre og søstre. Amen.